Fredrik Pålerud, i morgen det klart for Kiel Elverum på Hjemslund. Kronekampen forventes ekstra folk på stadion. Hvordan ser du frem til oppgjøret? Vi ser frem til med stor glede og spenning, så klart. Alltid morsomt med lokaloppgjør, og når vi stiller opp og prøver å lage folkefest, som jeg regner og håper med på at det blir, så kjenner man det selvfølgelig litt ekstra. Forrige gang vi møtte Elverum, i Elverum vant vi 4-1. Hva husker du av den kampen? Jeg husker vi blir trykket hardt fra start, og at Elverum får første mål som de vil ha. Resten av omgangen styrer vi, men litt feil posisjonering og dårlig balltempo, som gjør at vi ikke helt klarer å bryte dem helt ned. Andre omgang, hvor vi egentlig bare, da kjører vi bare på og tenker ikke så mye, og setter både 1, 2, 3 og 4, så utfallet veldig bra, men det er viktig at vi har tatt læring av den spesielt første omgangen. Hvordan forventer du at Elverum kommer i morgen? Jeg regner med de kommer som de gjorde hjemme. De har lyst til å slå oss, og sikkert veldig, veldig sugne på revansj, så vi må bare klare å stå av stormen og så spille vårt spill. Med litt ekstra rammer rundt kampen, blir det spesielt? Er det noe vi må ta hensyn til? Er det vanskeligere å spille, lettere å spille når vi får litt ekstra folk her og forhåpentligvis sitt liv og røre? Ja, det handler om å ha selvkontroll og ikke la følelsene styre for mye. Og det er klart at det tar lettere overhånd når det blir sånne rammer rundt kampen, så jeg tror det blir litt ekstra viktig. Treningsuka nå i forkant av kampen, har det vært bra? Ja, jeg synes det. Vi jobber stadig for å bli bedre, og vi må trykke til fortsatt på trening. Jeg føler vi gjør det bra, så det ser bra ut. Så vi er klare for kamp i morgen? Vi føler oss veldig godt forberedt, så ja.